Jeg digger Exhibit, så nå skal vi kjøre Cribs på HV. I dag er jeg A to the X, Alex, og nå skal vi besøke Sofie Elise. Bli med! Hei, det er små Sofie Elise, og nå skal dere få være med inn i min crib på HV-festivalen. Så kom inn, skal jeg vise dere alt. Her på Cribs har vi en tradisjon for å sjekke hva folk har i kjøleskapet sitt, og Sofie Elise, vil du åpne ditt? Ja, det her er kjøleskap nummer 1 av 2, og jeg liker å kalle det partyfryseren, for der har vi, oi, alkohol og caprisone da. De en farlig blanding, vil jeg si. Her kan det bli fest både før og etter midnatt. Yes, yes, det er det vi satser på. Forspill og narspill, kanskje? Ja. Yep. Ja, nei, jeg ser på dere jenter at dere er noen skikkelige narspilljenter. Ja, nei. Hold kjeft, Alex. Jeg er ikke narspilljenta dessverre, så der tok du feil, men det går noe greit, ja. Ja, kom videre, så skal jeg vise dere hvordan det ser ut inne i campingvogna. Tusen takk, da blir vi med. Ja, det her er senga mi, og det her er kjøkkenet, og det er ganske digg, for da kan vi lage mat og sånn, så. Ja, altså det her dere står og steker og bare, wo. Slapp av, Alex. Ja, det synes jeg er utrolig hyggelig. Dere har liksom soveplass til alle og se på dette, se på dette. Er dette dine, eller? Alex. Ja, seriøst, dette funker ikke. Man kan ikke gjøre det. Ja, Halvor, kan jeg få snakke med deg, fordi at jeg, ja. Ja, vi går der. Vi skal kutte? Ja, vi kutter. Kutt. Jeg beklager, liksom. Det er bare en Alex der. Hallo? Dere må komme inn her nå. Alex har låst seg inn på do. Alex, ta så kom ut! Skjerp deg nå! Gå bort! Jeg vil ikke prate med dere! Alex! Kom igjen da! Nei, ingen liker meg! Nå har jeg ødelagt min eneste sjanse med Sofie Elise! Ja, er det noe jeg kan gjøre for at du skal gå hjem? Kunne jeg kanskje fått beholde disse? Ja, vi går hjem nå, vi. Ha det bra. Kommer du til å godta meg på Facebook, Sofie? Ja. Ha det bra. Vi ses. Sorry. Slapp av. Jeg elsker deg! Sorry for de der, altså. Jeg håper ikke vi har ødelagt festivalen helt for deg, ikke sant? Ses litt senere. Ja, kanskje. Bare, ja, ok, ja, ha det. Skal vi stikke? Ja. Ja.